Jeg Dag en giraf, og jeg elsker gulrøtter. Jeg har en venn, og han er en hest. Se hallo, hallo, hallo. Ja, han har liksom tårnet på 5. Jeg heter faktisk giraf. Ja, og jeg synes det er veldig, veldig kult. Ja. Jeg skal fortelle en liten historie. Ja. Denne her pilen her. Særlig pil. Den er en veldig, veldig fin pil. Den er veldig, veldig fin. Så der ser du den litt, ja. Dette er altså denne pilen jeg skal snakke om. Du vil ikke tro hva som hendte meg i går. Jeg var ute og shoppet, så kom jeg plutselig en løve. Ja, en løve. Nå må jeg gå. Eller nei, ikke ennå. Denne lipsyren har kjøpt på Rema 1000. Rema 1000. Jeg gikk og kjøpte, og så jeg denne fine lipsyren. Så jeg måtte bare kjøpe denne. Ja. Ja. Ok. Ha det. Det var historien om lipsyren og meg. Ha det.